Hei alle sammen, og velkommen så mye til Naturvernforbundets lynkurs i småfugler. I dag skal vi prøve å bli kjent med de aller vanligste småfuglene som vi har i nærområdet vårt. Jeg heter Hanna Nyborg Støstad. Jeg er biolog og fagrådgiver i Naturvernforbundet. Det er utrolig hyggelig at så mange av dere ville se på oss og være med oss i lunsjpausen i dag. Det har jo vært helt overveldende interesse for småfugler, så det er veldig, veldig morsomt. Vi håper dere får en spennende, lærerik lunsjpause sammen med oss i Naturvernforbundet her i dag. Vi skal ikke holde på så veldig lenge, så jeg har bare fått velge ut noen veldig få fuglearter som jeg skal vise dere i dag. De er veldig vanlige, og jeg håper at de kan være ganske greie å kjenne igjen når man vet hva man skal se og høre etter. Jeg kommer til å spille av lyd for de av fuglene som har en karakteristisk sang. Og forresten så kommer jeg bare til å vise bilder så vi kan kjenne dem igjen på utseende. På slutten så får dere litt mer informasjon om hvor man kan lære mer om småfugler. Og så kommer vi også til å ta noen spørsmål til slutt. Så det er bare å skrive inn spørsmål i kommentarfeltet på Facebook, og så tar vi altså det helt til slutt. Ok. Først så skal jeg si litt om fuglekikking. Så det første jeg vil si er at alle må jo begynne et sted. Jeg tror mange de tror kanskje at de er den eneste i hele verden som ikke kan noe om fugler, og det stemmer jo bare ikke. De aller fleste kan jo nesten ingenting, og det er helt greit. Selv jeg som har forsket på fugler i mange år, kan jo ikke alle fuglene. Men hvis man bare klarer å lære seg kanskje en eller to eller tre som man kan kjenne igjen, så er det kjempemorsomt og kan gi skogsturen eller turen ut i nærområdet en helt annen opplevelse. Det er veldig gøy. For mange fuglearter så er det jo forskjell på hannfugler og hunnfugler og fugleunger. Jeg skal ikke fokusere så mye på det i dag, for det gjør jo det hele litt mer komplisert. Men jeg skal si fra om det på de fuglene som er veldig forskjellige. Men i det store og det hele så ignorerer vi det litt i dag. Og så må jeg si at en av de viktigste huskereglene når man skal se på fugler, er å ikke forstyrre fuglene. Både voksne fugler, fugleunger, fuglereder er det best å la være i fred. Også hvis du finner en fugleunge på bakken for eksempel, så er det stort sett bare fordi den prøver å lære seg å fly, så foreldrene pleier å være i nærheten. Så kanskje putte den under en busk eller noe sånt, men unngå å ta med fugler hjem eller mate dem eller sånt. Så det var vel det jeg skulle si til å begynne med, og da går vi rett og slett bare i gang. Ok, så den første fuglen, eller de første fuglene jeg vil vise dere i dag, er gråspurv og pilfink. De her er jo veldig, veldig vanlige fugler å se også sammen med mennesker. Og de opptrer ofte sammen, begge to i samme flokker, så derfor presenterer jeg dem liksom sammen her. Og de ligner også veldig på hverandre, og er nært i slekt med hverandre. De finner man ofte liksom på kaféene, hopper rundt ved kafébordene, sitter i busker i byen for eksempel. Veldig vanlige fugler å se rundt menneskene. De har ikke noen sånn veldig klar sang, men de har en liten sånn tjuping, som vi kaller det, liksom kvittring, som høres sånn her ut. Det er sånn man kanskje kan høre liksom, fra soveromsvinduet om morgenen, at de sitter her i en flokk og kvitrer til hverandre på den måten der. Den letteste måten, synes jeg, å se forskjell på disse to, er at gråspurven har jo grått hode, mens pilfinken har brunt hode. Nå er det sånn at gråspurvhunden, den som dere ser på bildet, så er den litt mer sånn gråbrun over hele. Men hannen har grått på hodet, og pilfinken, der er hunden og hannen like. Så hvis du ser dem i en flokk, og så ser du en som har sånn brunt på hodet, så er det en pilfink. Og så er det jo litt teit egentlig at den heter pilfink, for det er jo ikke en fink i det hele tatt, det er jo en spurv. Så begge disse her er jo spurver.
Så hvis du ser en sånn flokk med sånne grovaktige fugler, så kan du bare kalle det en spurv, og da du, har du ditt på det tørre. De er altså veldig nært beslektet, da, disse to artene her. Det som litt morsomt, på Universitetet i Oslo, så har de forsket på gråspurv, og de har funnet ut at gråspurven har liksom utviklet seg liksom i takt med menneskene, og har til og med et eget gen, eller egne gener, som gjør at den kan fordøye gluten som finnes i brød. Så den er altså veldig god på å spise brød. Så det er en skikkelig kaféfugl. Ok, neste fugl er kjøttmeis. Den er jo også en veldig vanlig fugl. Den er kanskje litt vanligere å se liksom, i hagene enn på kafébordet. Den har et veldig karakteristisk utseende, med en knallgul kropp og svart på hodet, og en sånn svart stripe ned foran. Her er hundene og hannene ganske like, men hundene har litt mindre tydelige farger. Og den har jo en veldig fin sang, så den skal vi spille av nå. En, to, en, to, en, to. Og den er jo en av de aller tidligste fuglene til å begynne å synge om våren. Så det er en skikkelig sånn vårtegnefugl, er kjøttmeisen. Og den, skal vi se, ja, den kan vi spille en gang til, tror jeg. En, to, en, to, en, to. Og kjøttmeisen, den kommer tidlig på våren, men den har faktisk begynt å komme enda tidligere på våren, nå med klimaendringer som gjør at vinteren blir kortere, så kommer kjøttmeisen enda noen uker tidligere om våren enn den har gjort før. Ok, da går vi til neste fugl. Blåmeis. Blåmeisen er jo også i slekt med kjøttmeisen, de er meiser begge to, men den har jo for det første blått på hodet. Det heter jo blåmeis, har blått på hodet. Og den er også litt mindre enn kjøttmeisen, mindre i størrelsen. Så på det bildet her så kan dere se at det er kollegaen min som holder en blåmeis i hånda. Dere ser at den er ganske liten i forhold til hånda hennes. Og grunnen til at hun holder den i hånda er fordi vi hadde et forskningsprosjekt hvor vi prøvde å lære mer om blåmeis, og da måtte vi ta blodprøver av dem. Men den fikk flys i meg rett etterpå. Blåmeisen er også en veldig sånn aktiv liten fugl, hopper mye frem og tilbake. Man kan ofte se at det er en blåmeis bare fordi den er litt sånn, hopper så mye frem og tilbake på greinene. Veldig morsom fugl, men også litt aggressiv. Den liker ikke at man kommer for nærme og kan bli litt sånn sinnet. Så på bildet hvor kollegaen min holder, så ser du at den faktisk prøver å bite henne i fingeren, og fikk det til også. Ikke spesielt fornøyd med å bli holdt i hånda. Men den fikk altså slippe fri med en gang. Den har ikke noen sånn kjempespesiell sang, så vi hopper over sangen til den. Spettmeis, den er også en meis, men den ser jo ganske annerledes ut enn de to andre. Jeg synes den er ganske kul, fordi den har jo sånn tyvemaske bak sånn langt, tynt svart nebb, og sånn tyvemaske over øynene. Det er også den eneste fuglen i Norge som går nedover på trestammene med hodet først. Så hvis du ser en fugl som går liksom med hodet først nedover, så er det sannsynligvis en spettmeis. Og den er ganske vanlig å se på fuglematerne. Så på det ene bildet så ser du at den sitter ved siden av en sånn solsikkefrømater. Den er ganske glad i solsikkefrø. Og bokfinken, den er jo en av de klassiske vårfuglene. Den måtte med i dag. Og den er en veldig fin fugl, både på sang og på utseende er den ganske spesiell og tydelig å se. Og kan vi se, vi kan bare sette i gang den lyden, tenker jeg. Får dere høre litt på den? Den er her. Så den går liksom, den er ganske sånn tydelig, og så går den sånn nedover, sånn, du, og så har den en trill på slutten, du. Ganske sånn kraftig i sangen, 1, 2, 3, 4, nedover, og så den liten trillen på slutten.
Gjøre det en gang til. På slutten. Det liksom den karakteristiske tegnet til bokfinken. Selv om det skal sies at noen av dem ikke alltid får det til, så da kan det høres litt annerledes ut. Men det liksom den klassiske bokfinksangen. Og den har jo også veldig fint utseende, med sånn rødbrun foran, og så svart og hvit på vingene, sånn striper. Hunden ser også ganske lik ut, men med litt mindre sånn kraftige farger. Så, og den det masse av i skogen nå om dagen på Østlandet, i hvert fall. Så hvis man går ut i skogen nå og hører etter, så du ganske sikker at du klarer å høre en bokfink i skogen nå om dagen. Og så har vi rødstrupa, og rødstrupa har jo på samme måte som bokfinken, så har den rødt foran. Men rødstrupa har ikke noe svarte striper eller hvite striper eller noe sånt. Den har bare en rød strupe. Det kanskje sånn man kan huske rødstrupa, bare en rød strupe. Og den veldig søt, veldig sånn sosial, hyggelig fugl. Ikke så veldig redd for mennesker. Så hvis man går på stien, så kan man fort liksom finne en rødstrupe som sitter på greina rett ved siden av stien og ser på deg med sånne små, søte, svarte øyne. Veldig hyggelig fugl, og den synger også veldig pent, men den har ikke noen sånn spesiell sang som lett å huske. Så den kanskje litt mer viderekommende, og vi hopper over den i dag, men kan anbefales å høre på litt etter hvert. Så har vi løsangeren. Løsangeren en av mine favorittfugler. Jeg synes den kjempefin. Den kanskje litt sånn bortgjemt. Den ganske anonym i fargen, sånn gulbrun farge. Men den veldig fin og synger veldig, veldig pent. Den faktisk Norges mest tallrike fugl. Mest vanlig fugl. Det kanskje litt overraskende, for det ikke så mange som har hørt om den. Men det ikke en fugl som pleier å være på fuglematerne så mye, eller rundt kafébordene. Den liker seg best ute i skogen. Men nå skal vi høre på den sangen, så kanskje dere kan lære oss kjenne igjen den sangen, for den veldig fin. Man kan høres ganske ofte i skogen om våren. Skal vi se her. Veldig sånn myk, forsiktig sang. Den ligner faktisk litt. Den ligner litt grann på bokfinken på den måten at den begynner sånn høyt, og så triller den litt sånn nedover. Men den mye mykere og liksom penere, synes jeg da, enn bokfinken. Og så har den ikke sånn trill på slutten. Så den liksom bare som renner nedover. Veldig sånn vakker sang. Hør på litt. Det opptaket her var ikke så veldig sånn nedover i tonen, men det ganske sånn, begynner høyt så, veldig bra. Så det var løsangeren jo, og så skal jeg fortelle litt om det nederste bildet her, så ser dere at denne løsangeren har sånn fargeringer på beina. Det jeg som har tatt det bildet da vi hadde et forskningsprosjekt med løsangere, og det sånn fargeringer som vi bruker til å kjenne igjen hver enkelt fugl, sånn vi kan studere hva de driver med. Og de fargeringene sånne perler som man bruker til å perle med barna. Og så bare lager man et lite sånn snitt i perlen, og så trer det på beinet til fuglen med et lite verktøy. Og da får de fire ringer hver, som da sin egen fargekombinasjon. Og så kan vi sitte og se på fuglene i kikkert og finne ut hva hver enkelt fugl driver med. Så det en veldig koselig måte å holde øye med dem på. Og så har vi Linala. Linala har heller ikke noen sånn veldig spesiell sang, men den veldig, veldig søt å se på, veldig fint utseende. Den sånn svart og hvit. Det kan variere litt grann akkurat hvordan svart og hvit fargen er. Men den svart og hvit og har sånn lang hale, eller stjert, som vi kaller det på fuglespråket. Og så vipper den med halen med stjerten. Så den står, løper kanskje litt rundt på bakken, og så står den her og vipper med halen. På engelsk så heter den Wagtail, som et ganske sånn beskrivende navn. På norsk altså Linale, som vipper med halen og løper rundt på bakken. Gjerne sånn ute på landet, på gårder og sånn, ser man veldig ofte Linaler.
se. Og så har vi den kommet til den aller siste fuglen vi skal ta i dag. Det her er svarttrosten. Og mange av dere kjenner kanskje Beatles-sangen Blackbird. Og da er det en svarttrost som de snakker om eller synger om da. Og det er også en svarttrost som synger i bakgrunnen på Beatles-sangen Blackbird. Og den har en veldig, veldig fin sang, så den skal jeg spille av her. Skal vi se. Finner den. Nei, det var ikke det jeg skulle gjøre. Se. Da var svarttrosten. Der. Veldig sånn melodiøs, sånn dyp sang. Det kan variere litt akkurat hva den synger. De har faktisk litt sånn dialekter. Det kan variere fra sted til sted, akkurat hvordan de synger. Altså hvilke toner de synger. Men den klangen og måten den synger på er alltid lik. Og veldig vakker å høre på. Den sitter ofte høyt i trærne eller på hustakene om kvelden. I skumringen, og så sitter den der og synger. Veldig, veldig pent å høre på, og det bærer ganske langt, så man kan høre det langt unna ofte. Og hunden er ganske sånn gråbrun i fargen, mens hannen, den er curlsvart, helt svart, med sånn skikkelig oransje nebb, og oransje ring rundt øyet. Og de er ganske store fugler i forhold til de andre fuglene vi har snakket om i dag. Og man ser dem ofte hoppende rundt på gresset, kanskje på plenen i hagen eller i en park, hvor de leter etter meitemark som de liker å spise. Så da skal vi se. Sånn. Det var alle fuglene jeg rakk å gå gjennom denne gangen, men jeg skal bare gå gjennom dem kjapt en gang til, sånn at dere blir minnet på hvem vi har vært gjennom. Så først så var det jo gråspruven og pilfinken, som bare kvitrer litt sånn seg imellom. Skal vi se om jeg finner den med en gang. Der var den. Det gråspruven. Og det da spurv. Pilfink med brunt, gråspurvhann med grått hode, men begge to er bare spurv. Kjøttmeisen, gul og svart, med sånn svart stripe, og sånn tydelig sang tidlig om våren. Vi ser, der er den. Det var den løvsanger i bakgrunnen, faktisk. Der. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Det var kjøttmeisen. Blåmeisen, som er liten og lett og har blått hode. Spettmeisen, som har tyvemaske og går opp ned på trestavene. Bokfinken, som har rødbrun foran og så svart og hvit på vingene. Og har veldig sånn sterk sang, som høres ut sånn som det her. Sånn du-du-du på slutten. Det var bokfinken. Rødstrupe, som har en rød strupe og ikke noen andre tegninger. Løvsanger, som sitter ute i skogen, veldig anonym i fargen, men har en vakker, trillende sang. Den er, vi ser, her er den. Synger pent. Og linale, som er svart og hvit og vipper med halen. Og så svarttrosten, som er helt svart, med svart fjær, og så har den
knalloransje nebb og knalloransje ring rundt øyet og sitter på hustakene og synger om kvelden. Ok, det var alt det vi rakk på det lynkurset, som tross alt skulle være et lynkurs og veldig kjapt. Men vi lover å komme tilbake med flere lynkurs. Det har jo vært så populært, så det må vi jo bare fortsette med. Så hvis du vil følge med på det, så er det bare å følge Naturvernforbundet på Facebook, så skal vi legge det ut der. Og så er det jo et spørsmål om hvordan man kan lære mer. Mange blir jo sikkert litt sultne på å prøve å finne ut av mer etter det kurset her. Det første du kan gjøre er å gå inn på naturvernforbundet.no/fuglesang, og vi har samlet mange av de vanligste fuglesangene og bilder av dem. Men hvis man vil lære enda litt mer, så anbefaler jeg siden Bird ID av Nord Universitet. Der er det veldig flinke fuglefolk som har samlet en stor sånn, samling database med masse fugler. Og det er også en veldig fin sånn, quiz som man kan bruke til å pugge og prøve å lære seg de ulike fuglene med lyd og bilde. Det går til og med an å ta studiepoeng i fuglekunnskap ved Nord Universitet gjennom den siden. Og så er den boka som dere ser helt ut til kanten der, som heter Fuglesang. Og den er veldig fin, for den har både bilder av fuglene, og sånn, man kan klikke og høre fuglene synge i boka. Så den anbefaler jeg sånn, til å begynne med, når man skal bli kjent med fuglene. Og så er det, hvis man skal være en skikkelig fuglekikker, så må man jo ha en ordentlig fuglebok. Og da er det Gyldendals store fugleguide som er tingen. Det er den absolutt beste, og anbefales å skaffe seg hvis man skal begynne å kikke litt mer på fuglene. Og hvis du synes det har vært gøy å høre på meg formidle, så kan du kjøpe min bok, som heter Eventyrlig evolusjon. Den finner man i de fleste bokhandlene, sånn som Nordli, og handler om hvorfor dyrene har blitt sånn som de er i dag, inkludert hvorfor fuglene har begynt å fly, og hvorfor de har så fine sanger og så fine fjær. Og så til slutt, så er det jo sånn at vi i Naturvernforbundet, vi bruker mye tid på å prøve å beskytte fuglene og områdene de bor i, og prøve å hjelpe dem å ha det bedre, at de ikke mister leveområdene sine. Og hvis du vil hjelpe oss med det, så hadde vi blitt veldig glad om du vil støtte oss ved å bli medlem i Naturvernforbundet, enten gjennom Vipps eller gjennom nettsiden vår. Det hadde vi satt veldig stor pris på. Da tror jeg rett og slett vi skal ta noen spørsmål, så da skal jeg bare gå og sjekke hva vi har fått inn av spørsmål her. Skal vi se. Her er det et spørsmål om katter, hvordan vi skal hindre katten å drepe småfugl. Det er faktisk et veldig godt spørsmål. Huskatter er en stor trussel for småfugler i dag, selv om det er litt trist å tenke på. Det aller beste man kan gjøre er selvfølgelig å holde katten innendørs. Det sikrer jo fuglene på aller best måte, men da må jo katten være vant til å være inne og sånn selvfølgelig. Det andre man kan gjøre er å henge en bjelle på katten, sånn at fuglene ser at de kommer. Dette er det mye diskusjoner om, så det er klart at det er ikke noe veldig enkelt spørsmål akkurat det. Og så er det noen som spør om disse appene for gjenkjenning av fugler og fuglesang. Det er noen som er ok, men i det store det hele så er det faktisk ganske vanskelig for de appene å kjenne igjen fuglesangen når man går ut i skogen. Fordi det er så mye lyder, og den klarer ikke alltid å skjønne hvilken sang man prøver å finne hva er. Så jeg vil egentlig anbefale å heller ha en app med fuglesang, så man kan prøve å teste og se om man klarer å finne den samme sangen, heller enn å skulle ta opp lyden og prøve å få den til å gjenkjenne sangen. Så det er flere apper som kan gjøre det. Men for eksempel den siden med Bird ID har mange fine opptak. Eh,
Og så det en som spør om hvor fuglene bor om vinteren. Og det jo et ganske godt spørsmål, men det varierer jo veldig, for noen av fuglene de bor her i Norge. For eksempel, ja, det mange av fuglene som bor om vinteren, og det faktisk noen som, hvor noen av fuglene bor her i Norge om vinteren. Og så at noen av dem drar til andre land, selv innenfor samme art. Men sånn som løvsangeren, man finner ingen løvsangere her i Norge om vinteren. De drar sørover, flyr helt til Afrika og tilbake igjen. Og det tok lang tid før folk skjønte hvor fugler drar om vinteren. Lang tid så trodde man liksom at de var under vann, eller de var på månen. Det var veldig mange forskjellige sånne spennende ideer om hvor fuglene var. Men nå vet vi at noen av dem flyr sørover, mens andre blir værende her. Se. Så er det noen som spør, hva er forskjellen på spurv og fink og mais? For det første, så den egentlige forskjellen på dem er at det er forskjellige grupper med fugler, da. Du kan kalle det forskjellige familier av fugler. At de er i familie med hverandre og er mer nært beslektet med hverandre enn med de andre familiene. Og så er det noen tegn man kan se på for å prøve å kjenne dem igjen. Men det man gjør nå i det siste er å bruke DNA-prøver for å se hvem som er nærest i slekt med hverandre. Og så finner du at DNA, altså denne fuglen, det ser ut som et meise-DNA. Da er det nok en meis. Det er måten man prøver å finne ut på nå. Jeg tror ikke det er noe sånt veldig enkel måte å se på sånn for deg og meg for å se på utseendet, fordi de er såpass forskjellige, de forskjellige meisene og sånn. Men det går an, men det letteste, eller ikke letteste, men en av måtene å gjøre det på er å bruke DNA da, for oss forskere. Så er det en som spør om spettmeisen også blir kalt trekryper. Det er helt sant, det gjør den. Og på engelsk så blir den også kalt, nei, tree creeper er faktisk en annen fugl enn jeg tenker meg på engelsk. Det er en annen liten fugl som også er veldig sånn opp og ned på trærne, som blir kalt tree creeper. Så jeg litt usikker på om det den som kanskje blir kalt trekryper på norsk også. Det går an å sjekke. Det er, men den hadde jo vært et passende navn da, siden den kryper nedover trærne. Og så er det noen som sier at pilfinken har en mørk prikk på siden av hodet. Det er helt riktig. Og det er veldig mange som bruker den mørke prikken på siden av hodet til å finne ut av om det er en pilfink. Jeg ser ikke på det, så jeg ser bare på hodet. Derfor sa jeg ikke noe om det. Men det er helt riktig at man kan bruke den mørke prikken for å kjenne dem igjen. Da tror jeg rett og slett vi gir oss med live-spørsmål for i dag. Det er klart at det er jo litt vanskelig å ta alle sånne spørsmål på stående fot også, for selv ikke jeg kan alt om fugler sånn i hodet. Så det som skal skje nå er at jeg og Martin Eggen fra Norsk Ornitologisk Forening skal ta en tur inn i kommentarfeltet og prøve å svare på de fleste da, spørsmålene der. Og Norsk Ornitologisk Forening er jo de som virkelig kan fugler her, mens vi i Naturvernforbundet jobber jo med mange forskjellige ting. Så da tror jeg rett og slett vi sier tusen takk for at så mange av dere hørte på. Vi håper at dere følger med også neste gang vi har en livestream. Så tusen takk for oss.